Har du tenkt på hvor mye av livene våre som foregår digitalt? Telefonen er ikke lenger koblet til veggen. Den ligger lett tilgjengelig i lomma di. På den har du tilgang til post, butikk, lommebok, ja, og lysbryter. Men nå handler det ikke lenger bare om å digitalisere dingsene våre, men å tenke nytt på hvordan vi samhandler med samfunnet rundt oss. For eksempel kan autonome transportsystemer endre måten vi reiser. Er det mulig at denne ferja her kan frakte trondhjemmere helt uten mannskap? Det er et av 9 prosjekter NTNU har startet innenfor temaet digital transformasjon. Digital transformasjon handler om å bruke digital teknologi til å gjøre ting på en helt ny måte. Her er selve prosessen like viktig som teknologien. For eksempel er helsejournalen din tilgjengelig digitalt, men i prosjektet My Medical Digital Twin jobber vi med å lage en digital tvilling av deg og din fysiske helse. På NTNU ønsker vi å utfordre det etablerte. Derfor har vi opprettet 48 PhD-stillinger som skal forske på nye, innovative løsninger innen digital transformasjon. I prosjektet World of Wild Waters forsker vi på hvordan VR og spillteknologi kan brukes for å bedre forstå effekten av naturkatastrofer. Her jobber geologer sammen med psykologer og dataingeniører for å lage realistiske scenarioer som kan gjøre oss bedre rustet til å håndtere fremtidige katastrofer. Men like viktig som å se fordelene av å digitalisere samfunnet, er det å forstå konsekvensene. Derfor har vi opprettet prosjektet Trondheim Analytica, der vi setter søkelyset på noen av de største utfordringene i vårt moderne samfunn. Hvor mye kan en faktisk finne ut om oss på sosiale medier? Og hvordan kan vi endre dynamikken slik at internett og sosiale medier heller blir en plattform for et mer demokratisk samfunn? Digital transformasjon handler om å se nye muligheter og utfordre måten vi samhandler på i dag. Vi på NTNU skal gjøre vår del for at Norge blir ledende på morgendagens løsninger.